Først, liberalistene. Hei, jeg heter Jan Øyvind Lorge. Jeg er helsepolitisk talsmann i liberalistene. Til vanlig jobber jeg som allmennlege. Jeg har engasjert meg veldig i de svært strenge norske kosttilskuddsreglene i flere år. Det er fordi jeg selv vil ta kosttilskudd med høyere doser enn det som er tillatt i Norge. Ikke fordi jeg er syk, men fordi jeg mener det er bra for meg. Jeg har siden 2011 sendt flere brev til stortingspolitikerne for å få dem til å øke eller fjerne maksgrensene. For meg er det helt uforståelig at politikerne og byråkratene vil frata oss muligheten til å velge annerledes enn det norske byråkrater mener er rett. Jeg vet at kosttilskuddsprodusenter og nordmenn vil klage Norge inn for brudd på EØS-avtalen. Jeg tror de nye innskrenkningene bryter mot EØS-avtalen, og jeg tror at EU redder oss fra overgrep fra den norske stat denne gangen. Imidlertid vil den... Imidlertid tror jeg det kommer flere forslag om innskrenkninger av vår helsefrihet også i fremtiden. Jeg synes det er viktig å understreke at alle stortingspartiene støtter dette forbudet. Det er fullt mulig at jeg har blitt villedet av Legemiddelverket, som påstår at nesten 2/3 av importen fra internett er falske legemidler. Det er selvsagt helt galt. Kvaliteten på kosttilskudd fra kjente og store leverandører i utlandet er god, og den er de er like trygge som kosttilskudd som er kjøpt i Norge. Liberalistene er det eneste partiet som per i dag vil gi dere mulighet til å kjøpe høydoserte kosttilskudd, både i Norge og i utlandet, uten legeresept. Vi vil ikke bare omgjøre dette importforbudet, men vi vil også at norske helsekostbutikker skal kunne selge kosttilskudd med den styrken de selv vil, uten at staten anser dem som kriminelle. Regjeringspartiene Høyre og FRP har sagt at de skal se på saken igjen. De hadde en høring tidligere uken. Jeg er veldig spent på hva som skjer, og jeg håper at dere følger med på hva de gjør. Dessverre så er det sånn at politikerne påvirkes i stor grad av hva byråkratene mener. Jeg vil... Siden det faktisk er ett politisk parti som støtter deres rett til å kjøpe kosttilskudd med høye doser, og vil gi dere mer frihet, så kan dere bruke det som et argument overfor både stortingspartiene og de andre politiske partiene. Dere kan si at dere vil stemme på liberalistene hvis de ikke gir dere mer frihet. Det viktigste for politikerne er å bli gjenvalgt. Derfor er det et veldig godt argument for at de skal endre sin mening. Ja. Med dette vil jeg bare ønske dere lykke til i kampen videre for å få rett til å kjøpe de kosttilskuddene dere selv vil. Jeg kommer til å fortsette kampen via liberalistene, siden jeg har erfart at politikerne ikke hører på meg. Ja. Og så håper jeg at dere ikke glemmer at alle stortingspartiene stemte for dette.